Hva synes du om arbeidet som vinnerne har lagt ned? Jeg synes det er veldig bra. Det skaper dialog, og så at det blir mer dialog i kreften i stedet for å bruke vold i andre land. Så man lærer å snakke sammen for å løse problemer. Hva tenker du om fremtiden og fred? Jeg tenker at vi må jobbe mye for fremtiden. Vi må satse mye krefter. Vi må lære våre barn hvordan vi skal leve. Tror du noen andre land kan dra nytte av det samme arbeidet som de har lagt ned? Jeg synes at vi bør lære av hverandre. Jeg synes at Norge har bidratt veldig mye for fred, og at vi i Tunisia bør lære dette her. Folk kjemper. De trenger hjelp. De trenger brød. Jo, vi må hjelpe dem. Takk skal du ha.